EBS Digital AS har levert betalingsløsninger siden 1986. I dag har vi over 1500 kunder og 10000 betalingsenheter i drift i Norge og Finland. Vi har fullt fokus på digitale selvbetjente betalingssystemer. EBS Digital ikke en betalingsmottager, men får ting til å skje når kunden din betaler. Vi har gått fra myntbetaling til kort og nå også mobilbetaling med Vipps. EBS Digital i forkant med brukervennlige skyløsninger og IoT-produkter. Ønsker du å tilby dine kunder en enkel betalingsløsning? Vareautomater, kantiner, bilvask, golfklubber, offentlige toaletter, lekedyr, arcade, camping, marina. Ta kontakt i dag for å diskutere deres behov for betalingsløsninger.